Today, i denne videoen her, så skal jeg vise hvordan man kan lage et two-player airhockey-spill i Scratch. For to spillefigurer som man kan spille mot hvordan her. Så la oss sette i gang. Nå har jeg åpnet et nytt prosjekt i Scratch. Vi trenger ikke katter, så den sletter vi. Det første jeg skal gjøre nå er å lage bakgrunn. Man kan sikkert lage bakgrunn på mange måter. Jeg viser en måte å gjøre det på. Tegne en ny sprite, eller så tegne det liksom området som er i midten her. Skal jeg tegne en sirkel. Jeg vil at den skal være rød. Og da et triks da for å få den sirkelen her perfekt rund. Og holde en shift mens jeg tegner. Sånn, kanskje kanten kan være litt tjukkere. 10. Da skal jeg ha en rød strek som går tvers over sånn. Da gjør jeg samme trikset, hold inn shift. Og så vil jeg at den røde streken skal være bak her nå, sånn at den ikke går helt igjennom. Da trykker jeg på den. Trykk her. Flytt tilbake. Så har jeg lyst til å ha en liten rød prikk i midten nå. Velger jeg sirkelen igjen. Hold inn shift. Så for å passe på at den kommer akkurat i midten, så kan jeg zoome inn. Sånn. Den fester seg der. Går på kode, hendelser, når flagget trykkes, bevegelse, gå til. Da vil jeg at den skal være midt på skjermen. Og midt på skjermen, da er koordinatene 0, 0. Nå skal jeg tegne målområdene. Velger rektanglet her. Kan ta uten kant. Sånn, pass på at det er sentrert. Så skal jeg lage målet. Det ser passe stort ut, jeg kan zoome inn. Nå må jeg passe på at det grønne området her er utenfor det svarte, sånn at det ikke blir sånn. Der. Så skal jeg også tegne en sånn rød halvsirkel her. Eller forresten, jeg skal ikke ha noe fyll. Vi skal bare ha en kant. Velger tykkelse 10 her også. Hold inn shift mens jeg tegner. Sentrere den. Og nå vil jeg legge denne sirkelen bakerst. Trykker på den knappen noen ganger. Sånn at den ligger helt bakkerst. Det ser kanskje litt rart ut akkurat nå, men jeg skal vise hvordan det blir. Går til kode. Velger den her. Når flagg trykkes. Bevegelse. Gå til. Jeg vil at den skal være på midten. Og så at den skal være borti her. Da må y-koordinatet være 0. Så kan vi se hva x-koordinatet skal være. Da kan vi søke opp grid på bakgrunnen her. Da ser vi at da må x-en være minus 240. Da går jeg tilbake til den her. Minus 240. Sånn, det ble ganske bra.
Nå skal jeg gjøre det samme på andre siden. Jeg gir den et navn. Høyreklikke. Lage en kopi. Og for at den skal være borte her nå, så må x-en være 240. Der har jeg laget målområdet. Og nå skal jeg lage spillfigurer. Man kan tegne dem selv, men jeg bruker bare den knappen her. Spiller 1. Da skal vi legge til litt kode på bakgrunnen først, faktisk. Gå på hendelser når flagg klikkes. Da skal jeg sende en melding. Ny melding. Nytt. Spill. Nå går jeg tilbake til spillet min. Så synes jeg den er veldig stor nå. Jeg tenker at 50. Passer bra. Så velger jeg den her. Nå jeg mottar nytt spill. Bevegelse. Gå til. Jeg vil at spillfiguren min skal starte sånn cirka her sånn. Skriver 0 i y-koordinatet. Så må jeg bare prøve meg frem her da. Prøve med minus 200. Ja, det ser ganske greit ut. Går på utseende. Velger den her. Vis. Styring. Gjenta for alltid. For nå skal jeg få til å styre denne spilleren her med tastaturet. Da skal jeg bruke tastene A, S, W og D. Da skal vi legge inn noen betingelser som sjekker om vi trykker på noen av de tastene. Det er 4 taster. Jeg trenger 4 visblokker. Går jeg på sansing. Så velger jeg den her, tast mellomrom. Den putter jeg i alle. Så trykker jeg på der det står mellomrom. A. D. W. Og S. Bevegelse. Da skal vi ha 2 sånne. 200. Endre X med, og endre Y med. Når vi trykker på A-knappen, så vil jeg at den skal føre til venstre. Og da må vi endre X. Og siden X-verdien blir mindre og mindre, så lenger til venstre vi kommer, så må vi ha et negativt tall. Minus 10. D, det høyre. Da blir x-verdien større og større, så der kan det stå 10. Dobbelt V, det er oppover. Da må vi endre Y. Da blir Y-verdien større og større. S, nedover. Da blir Y-verdien mindre og mindre. Da må vi endre Y med et negativt tall. For eksempel minus 10. Kan jeg sjekke om det fungerer. Da kan jeg styre brikken min. Men jeg vil jo at den bare skal kunne holde seg på sin del av banen. Nå kan den jo fære over hele banen, og så havner den liksom litt sånn halvvis utenfor også. Så det har jeg lyst til å fikse nå. Da skal vi faktisk lage en funksjon. Og det gjør vi ved å trykke på her, mine klosser. Lag en kloss. Den kaller jeg for grense. Og da skal vi lage noen betingelser her. Hvis trenger jeg 4 hvis-blokker, så
Så skal vi sjekke noen ting. Vi skal sjekke om spilleren nærmer seg den røde streken her. Eller om den nærmer seg målområdet. Eller oppi her. Eller nedi der. Da går vi inn på operatorer. Et krokodillegap som peker mot venstre først. Bevegelse. Finner vi den som heter for eksposisjon. Og her må man jo prøve seg frem. Prøve med minus 25. Da skal vi sette x til det samme tallet, minus 25. Så de to tallene her skal være likens da. Vi kan teste den først. Ja, nå skjer det ingenting, og det er fordi at jeg faktisk må gjøre et funksjonskall. Jeg må bruke den funksjonen her. Da går jeg på mine klasser, drar et grense, setter den nedi her. Da skal vi sjekke om vi klarer å komme oss over den røde streken nå. Og da stopper den der. Det ser ganske greit ut. Så nå skal vi gjøre det samme for målområdet her. Går på operatorer. Nå skal jeg velge det krokodillegapet som peker mot høyre. Skal ha den eksposisjonen. Jeg kan finne den her. Men jeg kan også lage en kopi. For eksempel høyreklikk og lag kopi. Vi prøver med minus 210. Lag en kopi av den her også. Så skal vi ha samme tallet der. Minus 210. Da ser det ut som, da er den litt på målområdet, så da må jeg justere det tallet. Da trenger jeg faktisk litt større tall. Så vi prøver med minus 200. Kanskje litt mindre. Minus 205. Det var ganske bra. Så skal vi gjøre det for oppi her og nedi der. Går på operatoren igjen. Velger det krokodillegapet som peker mot venstre. Så kan ta ut et som peker mot høyre med det samme også. Går på bevegelse. Nå skal vi ha to sånne blokker. Sett Y til. En der. Og en der. Vi skal også ha Y-posisjon. Sjekke den Y-posisjonen til spilleren vår. Her skriver jeg 160. Skal vi teste om det fungerer oppi her? Oi, nå ble det noe rart. Jeg må gjøre det, ha det samme tallet her også. Sånn, fungerer det. Her må vi ha det motsatte tallet, minus 160. Da har den spilleren her en grense som den holder seg innenfor. Nå skal jeg gjøre en ting til, før jeg gjør ferdig koden til spilleren. Jeg skal bare lage en sånn puck. Hold en shift for å få en perfekt sirkel. Vart litt stor kanskje. Vi kan prøve det. Den gir deg et nytt navn. Jeg skal legge til mer kode på den etterpå, men jeg går tilbake til spilleren først nå. Kode. Så legger jeg inn en går på hendelser og legger inn en når jeg mottar. Nytt spill. Gjenta for alltid. Går på bevegelse. Pek mot,
skal peke mot pucken. Og det kan jeg forklare litt senere hvorfor vi legger inn den koden der. Da ser du som spiller 1 er ganske ferdig. Nå skal jeg lage spiller 2. Og da lager jeg faktisk en kopi. Spiller 2. Da må vi endre litt på koden her da, for den skal styres med piltasten. Og da er det pil venstre, det samme som A. Pil høyre, samme som D. Dobbelt V, samme som pil opp. Og S er det samme som pil ned. Da kan jeg teste den. Hør så. Hvis jeg bare drar ut den litt nå. Da ser det som den fungerer. Men jeg vil at den skal starte borti her da. Da tar jeg det motsatte tallet der. 200. Ja. Start den der. Og så skal jeg fikse grensa for den der også. Da må vi ha litt annet tall. ti kan vi prøve med. Tjuefem. Vi kan prøve med de toene først. De toene der skal nå forresten være sånn som de er med. Vi ser det. Den ser ganske bra ut. Den ble litt mye. Prøv med 200 da. Eller kanskje 205. Sånn. Det ble bra. Det neste vi skal gjøre nå er å programmere pucken, sånn at når vi kommer borti med en av spillerne, så ferder pucken av gårde. Da trykker jeg på den. Går på hendelser. Når jeg mottar nytt spill. Jeg vil at den skal starte i midten. Da velger jeg den her. Gå til. For å få den til å starte i midten, så skriver jeg 0-0. Da starter den i midten der. Så vil jeg at den skal vises. Så skal jeg lage en variabel som holder styr på hastigheten. Lag variabel. Hastighet. Sett hastighet til 0. Styring. Gjenta for alltid. Bevegelse. Sprett tilbake ved kant. Så når den pucken får å bevege seg her nå, så kjennes den til å sprette når den treffer alle plassene rundt banen her nå. Går inn på hendelser en gang til. Når jeg mottar nytt spill. Styring. Gjenta for alltid. Gå. 10 steg. Går inn på variabler. Velger den som heter hastighet. Og nå skjer det jo ingenting, for hastigheten den er jo 0. Hastigheten den endrer ikke seg for en av herrene her kommer borti nå, så det skal vi fikse nå. Hendelser. Når jeg mottar nytt spill. Styring. Gjenta for alltid. Nå skal vi bruke en betingelse. Hvis, da skal vi sjekke. Hvis vi berører, velger den. Spiller 1. Går vi inn på variabler. Sett hastighet til 10. Så først når den kommer borti, da får den fart på seg. Så går vi på bevegelse. Så velger vi den her. Pek i retning. Går inn på sansing. Så velger vi den her. Bakgrunn, nummer av scene. Så trykker jeg bakerst her først. Og så velger jeg spiller 1. Og
da er det retningen til spiller 1. Og da kommer vi tilbake til denne her, pek mot puck. Da er det liksom den retningen den får her. Og det gjør at det, når den treffer her nå, så fører den og går det den veien der. Så skal vi legge inn en liten vent på styring. Og den venten skal være veldig kort, 0,02. 0,02 sekunder. Vi kan jo bare teste den nå, som det fungerer. Og det gjorde det. Men nå fører den jo ikke noen sted når den treffer den, ja. Så det skal vi fikse nå. Lager jeg en kopi av den her. Bare at nå endrer jeg til spiller 2 der. Og spiller 2 der. Da må jeg huske på å endre den, ja, for den bytter automatisk. Skal vi sjekke nå, ja. Da ser det ut som det fungerer. Så skal vi legge til litt friksjon nå, for nå kommer jo den der pucken til å føre evig, og sånn er det jo ikke i air hockey. Hendelser. Når jeg mottar nytt spill. Styring. Gjenta for alltid. Hvis. Nå skal vi sjekke hvis at den pucken ikke er borti noen av spillerene. Tar vi en ikke, så tar vi en og inni der. Går vi på sansing. Så finner vi den berører. Trenger vi to av. Så velger vi spiller 1 i den ene, og spiller 2 i den andre. Og da skal hastigheten bli gradvis mindre, da. Helt til at den nesten stopper. Går vi på styring. Gjenta til. Operatorer. Velger krokodillegapet som peker mot høyre. Går vi på variabler. Finn hastigheten vår. Hvis hastigheten er mindre enn 0,01. 0,01. Husk på å bruke punktum i scratch. Så skal vi endre hastighet med minus 0, jeg kan bare vise først hvordan det blir med 0,1. Da stopper den ganske fort. Vi kan ta litt større tall. Minus 0,05. Da stopper den ikke så fort. Så det passer. Mm. Og nå vises jo den variabelen her, og den trenger vi ikke å se. Vi kan trykke på her, da kommer den bort. Nå skal vi sjekke om vi får mål. Da må vi lage to variabler. Poeng. Spiller, oi. Spiller 1. Poeng spiller 2. Da går jeg på bakgrunn. For når spillet starter da, så vil jeg at poengene nullstiller seg. Går jeg tilbake til bøkken. Hendelser. Når jeg mottar nytt spill. Styring, gjenta for alltid, så skal vi bruke en betingelse, hvis, sansing, berører fargen, så trykker jeg på fargen, så velger jeg det verktøyet her, det er dette som er målet mitt da. Og nå skal jeg sjekke, hvis pucken er på denne halvdelen av banen, da er det spiller nummer 2 som skal få poeng. Hvis pucken er på den halvdelen av banen, så er spiller nummer 1 som skal få poeng.
Da går jeg på styring. Skal bruke enda med tingelse en viss ellers blokk. Operatorer. Kan velge den her. Som peker mot venstre. Bevegelse. Exposition. Mindre enn 0. Så hvis pucken er mindre enn 0, og da kan vi se på de tallene her. Da er den jo på denne siden av banen. Oi, nå sa jeg feil. Mindre enn 0, men større enn 0. Da er den på denne siden av banen. Så da er det spiller nummer 1 som skal få poeng. Variabler. Da bruker vi den endre poengspiller 1 med 1. Men hvis den er på andre siden, da er spiller 2. Endre poengspiller 2 med 1. Og da vil jeg at pucken skal stoppe. Så da skal jeg bruke denne sett hastighet. Den skal jeg liksom putte her. Den skal ikke stå der, eller inni der. Den skal stå imellom der. Så kan vi legge inn en liten vent da. Det kan jo være greit. Så vil jeg at den skal starte på midten igjen. Så, gå til. Det er koordinaten 0, 0 som er midten. Skal vi sjekke om det fungerer. Kanskje vi kunne visst poengene. Spiller 2. Hvis jeg høyreklikker nå, så kan jeg trykke på stor visning. For Sondre i stedet. Der. Da fikk den ett poeng. Det ser ut som det fungerer ganske greit. Da skal jeg ordne sånn at når en av spillerne får 10 poeng, så er spillet ferdig, og vi får en vinner. Da lager jeg en ny sprite. Velger tekstverktøyet. Spiller 1 vinner. Kan gjøre den litt større, kanskje. Lag en kopi, høyreklikk. Går jeg på kode. Hendelser når flagget klikkes. Da vil jeg at den skal være usynlig. Og så vil jeg at den skal gå til midten. Sånn, da forsvann den. Hendelser. Når jeg mottar, nytt spill. Styring. Gjenta for alltid. Hvis... Og nå skal vi faktisk lage en variabel T som sjekker om spillet er i gang eller ikke. For jeg vil at når en av spillerne har fått 10 poeng, så skal spillet slutt. Kall den variabelen for spillet er i gang.
sett spillet er i gang til 1. Det betyr at da er spillet i gang. Skal vi ha en operator her? Da velger vi er lik. Variabler. Spillet er i gang. Er lik 1. Går vi på styring. Skal vi ha to visblokker inni her. Er lik. I begge. Går vi på variabler. Poeng spiller 1 i første, og poeng spiller 2 i den andre. Bare for at når vi tester nå, da, så kan jeg sette det til 1, så at jeg slipper å få så mange poeng før vi sjekker om det fungerer. Da har vi spiller nummer 1 vinn. Bytte drakt til drakt 1. Vi spiller nummer 2 vinn. Bytte drakt til drakt 2. Og så må vi vise den da, selvfølgelig. Bare se nå. Det fungerer. Spiller en vinner. Spiller to vinner. Skal vi gjøre litt finjusteringer på når vi spiller sluttet, sånn at det ikke går an til å bevege spillerne, eller at ballen beveger seg også. Da går vi på hendelser. Send melding. Ny melding. Game over. Gjør vi det samme her også. Velger vi game over. Så skal vi gjøre noen ting med en variabel her også, sånn at den, hvis ikke sender inn den game over-meldingen hele tiden. Så vi skal ta den her. Set. Spillet er i gang til 0. Det samme skal vi gjøre her også. For da sender jeg bare den meldingen en gang. Hendelser når jeg mottar. Game over. Vi kan jo gjøre litt sånn fancy med tekstene. Vi ser, vi kan ta en sånn en jenta. Utseende, endre størrelse. Da er det kanskje lurt å ta en sånn set størrelse i starten nå. Det kan være veldig lurt. Endre størrelse. Her må man bare presse litt frem da. Vil at den skal bli større, og så snurre litt. Og så er det lurt å ha en sånn nå. Pek i retning 90. Sette der nå. Nå vil jeg at den skal snurre helt rundt, ja. For å få til det, så kan vi bruke litt matematikk. Bruke deling. Og en sirkel er jo 360 grader. Og nå snur den jo 15 grader i gangen. Da kan jeg dele på 15. Da vil den komme en hel runde rundt. Da kan vi sjekke hvordan det ble. Der, ja. Og så nå skal jeg fikse at de herrene her ikke rører seg. Går opp på styring. Velger den her. Stopp alle. Og så kan jeg jo få spillebrikkene til å bli usynlige også. Går opp på spiller igjen. Hendelser. Nå gir jeg mottar game over. Skjul. Da kan jeg faktisk bare dra over den koden her til spiller 2. Da har den dukket opp der. Sånn, rydder litt i koden. Samme vil jeg gjøre med den her. Når jeg mottar game over. Skjul.
Det kan jeg jo gjøre med den som er i midten her også. Hendelser. Nå har jeg mottatt game over. Skjul. Men da er det lurt å legge det en vis under det grønne flagget. Så den bakgrunnen her da, kan vi nå ta bort nå da. Bakgrunner. Sånn. Sjekke hvordan det har vært. Ja, nå får jeg ikke til å spille. Jo, der ble det. Hengt opp litt. Der. Spiller 1 vinner. Skal vi se om spiller 2. Spiller 2 vinner. Det var det. Vi kan jo skjule denne her da. Sånn. Da er spillet ferdig. Man kan jo selvfølgelig bytte farge sånn at spiller 1 og spiller 2 ikke har samme farge også. Det går an å gjøre på drakter. Trykk på og så endrer man farger. Det var det for denne videoen her.